Halla og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny, ja, du kan egentlig kalle det for en Twitch highlight, egentlig. Jeg påminner om at både Twitchen min og Discorden min er i beskrivelsen, så hvis dere vil gå og sjekke ut det jeg gjør utenom den kanalen her sånn, så kan dere gå inn der og følge meg på blant annet Twitch, som jeg prøver live i, ja, en del ganger i uka. I dag så har jeg en litt artig video for dere. Når man spiller Warzone, så er det jo veldig, veldig mye morsomt som kan skje. Det er noe som heter Deathcoms, som var veldig, veldig populært tilbake. Tilbake til Age 1 Z1 heter vel, tror jeg. Uansett, når du dreper folk, så kan du høre liksom open mic, hvis de folka har det på da, så kan du høre reaksjonen deres. Og når man spiller Warzone, så får man veldig, veldig mange morsomme reaksjoner. Jeg har lagt ut det her på TikTok en god stund, og det har fått bra respons. Så jeg tenker at jeg tar det med over til YouTube, så håper jeg dere liker det. Her er i hvert fall en liten compilation av de beste deathcomsa jeg har fått, så får dere kose dere. Jeg tror vi bare stikker. Vi kunne jo ta sånn måte. Fuck off, man! Åh, oh, fuck off, man! Ja, flaks. Fister eller bygge? For full team. Ja, det er flaks. Åh, så kom den til! I'm dead! Hjelp meg, Bianca! Kom igjen! Please, hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg! Hvor er du? Jeg er ved huset her. Jeg er inne her. Det er en kar inne der, jo. Han er ute til meg. Jeg klakka. Ja, han landa. Han er dead. Shitbag cunts. Shitbag cunts. Ja. Ah, ok, jeg er deg! Jeg faen. Kom igjen da. Nei! Dogshit! Dogshit, baby! Jeg tror han slo til keyboardet sitt. Au! Han begynte å glede. Jeg kaster den ned med seg, kan du? Nei, her ved meg, her ved meg. Denne er den. Que puta de madre! Que puta de madre, de bruske du! Bare ta og løve i skrik. Benio, hva er det? Benio, hva er det? Hva er det? Kan han komme med godt kommer til meg hvis du vil, altså. Ja. Jeg får ikke det, ass. To stykk. Takk at det er med. Nei, en til der. Nei! Nå! Ja, det var deg, da. Gud, hva som skjer i dag. Alt på en gang. To måter, Tachi. To måter, Monsieur Tate. Py! Pitu, ba! Nice help. Jo, det var bare hyggelig. Han landet på taket der. Ikke der. Ja, her. Og så han landet bak der, liksom. Oppe der. Skal han igjen. Heia. Well fucking done. Ja. Fra på denne karen. Trannet! Deilig! Hvem er der en dyr? Er det der en dyr? Hva er det mitt team? Hifitto! Åh, hifitto! Åh, men nå! Åh, men nå! Åh, ja, skjønner jeg. Hvor kommer jeg vandre nå? Neste fallet, farlig. Herregud, for nailet det der. Det var helt krise, faktisk. Ja. Blatt at ikke jeg... Åh, Gud. Ja, vet du hva? What the fuck? Jeg vet da faen jeg har skjedd det der. I don't know. I feel you, brother. I feel you. Nei!
You're fucking trash. You're fucking trash. Det var 5 sjokoladeplater for 100 kroner. Oh shit, man. Så var det... Hva er bussen? Nei, ikke bussen, andre bussen. Det er traileren. Din høyre, venstre. Ah, what the hell? Ser den ikke? Ja, fuck. Nå kommer jeg på sidepil. Nydelig. Asj, det liksom ikke der, faktisk. Oh, motherfucker. Han, det er ikke sant. Han ble pissed off for å dø i warm-up. Kom igjen til, kom igjen til, kom igjen til. Cracka. Åh, jeg downet han da. Hvordan bad klart er det? Herregud, ass. What the fuck? Jeg kan hoppe ned der, eller? Faen, ass. Åh. Oh. Aim, det har jeg jo faen ikke det hele. Nå, åh. Altså, de kan åpne for meg. Han fikk RPG, gjør det. Han deppet seg selv, da. Nå handler det bare om hvem som kommer opp først her, da. Det var meg, bitch.